Sosionomer og barnevernspedagoger. Ferdig utdannet, så skal jeg ut og jobbe i noe som Lipski kalla Leve han. Lipski lever faktisk ennå. Jeg så han så vidt på en konferanse i København i fjor sommer. Men jeg valgte da å prate med den nye arvtakeren, Bernardo Sacca, hvis noen har hørt om han. Altså, Lipski lever, han er oppegående og fremdeles. Det er han. Og Lipske, han beskriver dette her bakkebyråkratiet. Altså det byråkratiet som ligger nærest brukerne. Det er jo sosialarbeidere, helt typisk. Men hva vil det si å være en bakkebyråkrat? Ja, det er jo et litt artig ord, da, dette ordet bakke. Da. Det er jo selvfølgelig slik at det er avledet av et engelsk uttrykk som Lipski, som den bruker selv, altså street level bureaucracy. Gateplansbyråkratiet kunne vi kanskje sagt. Det er altså det er et bilde på noe. Ja. Hvis vi tenker litt sånn om organisasjoner, da, altså, organisasjoner de vil gjerne ha noen sånne toppledere så høyt oppe i hierarkiet, som vi kaller det, og så er det noen som er mellomledere. Og så er det noen som jobber veldig direkte med de som skal ha tjenester og hjelp fra en organisasjon. Og det som ligger i dette bildet om bakke, altså det er de som er tett på brukerne. Det kan være i barnevernet, det kan være i forhold til Nav for eksempel, i skolen, polititjenestemenn som er ute og patruljerer på gatene, læreryrket og så videre. Hva som jeg nevnte igjen, ja. Mange yrkesgrupper. Ja, og det er de som står i direkte kontakt. Ja. Og en ting sier, eller sånn talende, synes jeg, det er Lipski sier, det er at det er bakkebyråkratene som skaper den praktiske politikken. Ja. Det er de som skaper den politikken som blir utøvd. Den blir vedtatt høyt oppe, men det er her nede den Ja. virkelige politikken blir skapt. Og det er ofte fordi at når politikerne våre skal vedta en politikk, så må de finne noen kompromisser for å få sakene gjennom i Stortinget og sånn. Og da blir det ofte at formuleringene der er litt vage, som vi sier. Enten det er inni et lovverk, kan det være slik, eller i politikk mer generelt. Og da er det slik at på konkrete saker så må disse bakkebyråkratene finne ut hva ting betyr. Ikke sant? I sosialtjenestelov, skal den og den få økonomisk støtte her eller ikke? Det er ikke helt sånn fast bestemt, liksom. Du må inn og vurdere i enkelte tilfeller om det er rimelig og så videre, om den og den har behov for hjelp og så videre. Betyr det at det sentralt i det å være bakkebyråkrat er å utøve skjønn? Det er helt sentralt, veldig Ja. sentralt. Og det skjønner, det kan knytte seg til lovtekster som da ikke er veldig skarpt formulerte, men er litt ulne og sånn. Også kan det være at situasjonene er tvetydige, og en del ord og uttrykk som en bruker kan være litt sånn tolkbare. For eksempel er det som er bakkebyråkrat eller veileder i Nav, for eksempel, og så finne ut om en person har nedsatt arbeidsevne i inntil 50%. Ja, hva er det? Hvordan kommer jeg frem til akkurat det? Det er liksom ikke helt sånn. Det er ikke en enkel matematikk. Nei, og dermed så er du egentlig en ganske utfordrende jobb, da. Det er en veldig utfordrende jobb. Derfor er det ganske interessant og viktig for studenter som går på våre profesjonsutdanning og lære seg litt om dette perspektivet på hvordan yrket kommer til å bli utøvd. Og at det er en sånn rammefaktor som påvirker hva du kan gjøre. Hvor mye oppmerksomhet du har, hvor mye tid du har, hvor mange kollegaer du har til å hjelpe deg og så videre. Som alle disse tingene her som påvirker det faktiske arbeidet med brukere og så videre. Ja, for der er jo noe med at når folk får vanskelige jobber, Ja. så pleier de jo å finne strategier for å løse vanskelige jobber. Og Lipski så jo noe mønster i dette her. Og blant annet at en av dem er det å holde klienter fra hverandre så de ikke snakker sammen. Altså, det er en del sånne ting. Men er det, tenker du, hva skal studentene våre bruke denne kunnskapen til? Skal de begynne å gjøre det for å få sin enkel jobb, eller skal de Nei, aller helst ikke, men først, hvis vi tenker
bara ett par enkla ting. Alltså, Lipski snakker om at jobben du får, den er preget av at du må utøve kjønn. Ikke sant? At det er noe vaghet og noe handlingsrom og sånn. Og så har du noen litt pressede arbeidsvilkår som da utløser en serie av mestringsstrategier, som da betyr at en forenkler hverdagen sin, og på en måte ser ikke den enkelte, sånn som man burde tatt i betraktning det man lærer ellers i studiet. Så det jeg tenker er viktig da, det er for studentene når de ser på denne teorien her, det er liksom å tenke at det å forstå hvordan disse rammevilkårene påvirker den jobben jeg skal gjøre, og du kan også tenke sånn, om det er noe en bør gjøre enten enkeltvis, eller gjerne i lag med kollegaer, kan jeg gjøre noe for å forbedre denne situasjonen? Skal vi liksom gå til aksjon for å få flere stillinger, mer ressurser for eksempel? Så det tenker jeg at det er veldig viktig i en utdanning å ha mange gode idealer, men denne teorien til Lipski og slik, det peker litt på hva som kan komme til å skje i praksis. Så det her her får en kaldt vatten i blodet i forhold til det ideelle været. I forhold til å jobbe med sosialt arbeid, relasjoner, tid og alt dette her. Men, og dette er jo fordi at Lipski har jo vært der ute og forsket og sett mønster, og dette her faktisk skjer. Og da er jo klart kunnskap om hva som kan komme til å skje, er jo en måte å kunne motvirke at det skjer på, da. Det kan godt hende at han ikke skal se på disse punktene hans, disse mestrestrategiene, som noe som på en måte skal unnskylde oss, og det kan bare bli slik, men også se det som punkt der man kan gå inn og forbedre situasjonen. Og det kan være alt fra holdninger til ressurstilgang og så videre, som da er viktig. Så da, men når studentene får en eksamensoppgave om Lipski, hva er det aller viktigste å tenke på en sånn eksamensoppgave? For det første så vil jeg tenke på, ok, hva slags deltakere i en organisasjon er det som da er typiske bakkebyråkrater? Så det er ikke direktøren eller de som sitter i et kommunestyre eller i et styre for en bedrift. Det er heller ikke rådmannen eller andre ledere sånn midtveis i organisasjonen, men de som er nederst nede, og som møter brukere i den praktiske hverdagen. Det er for det første, hvem er disse bakkebyråkratene? Og så er det viktig å tenke på noen andre ting, og det er at de som du var inne på, Robert, at de former politikken, fordi politikken er litt vag, og da kan de komme inn med kjønnsutøvelsen, derfor er det viktige. Og så må man tenke på at det er noen arbeidsvilkår som er påpekt som litt utfordrende for disse bakkebyråkratene, og denne responsen på disse arbeidsvilkårene, det er disse forskjellige mestringsstrategiene. Tenk på de knaggene der, da har du på en måte en god inngang, vil jeg si, til en fyldig og god besvarelse om bakkebyråkrater. Og inn i dette, som ligger det ganske tydelig, men som du ikke sa, så ligger det veldig tydelig et grunnlag for en refleksjon. Og utifra det jeg ble reflektert på, og utifra disse her utgreiningene dine, det er at denne bakkebyråkraten står i et krysspress mellom brukeren sitt ønske og organisasjonen sin vilkår. Ja, absolutt. Og så vil jeg også si sånn, tenk litt på sånn i forhold til å ta noe til eksamen, altså jeg vet ikke, altså det er ikke alt man kan huske til en eksamen, kjent på eksamensform og sånne ting, men hvis man tenker på den boka her, så tenk litt på de knaggene som er i selve teorien, og alle disse eksemplene som er brukt i boka ellers. For som vi snakket om i sted, så får det her med kjøtt og blod på fremstillingen.